Tenor Ekst av Tommy Gustafsson, Skaftabygget, Ljöstorp, Ilaholm. Hengsten kommer ved gammel avstandsstand fra Høgsetet, som så mange andre. Nummer 36, Tulstad. Hengsten stannet kjører store høyt er Jarene. 1-3-0-7-1, 5-3-3. Storstaden har følt siden sluttet på 70-tallet. Da han kjøpte Klinots årmorsmål Flora 1-9-9-8-1 fra Norskjøen. Mormor Clary og Bernadette som hittet på 1795, født 1983 efter byggen 1658. Og tidligere hengster i denne stad er Intregal 1789, Rip 1881 og Malvin 1920. Malvin er jo verksam oppe i Svensson i Tun i Høgsetet. Men han har kjent slik. Ja, du er litt lovlig. Ja. Nei, for... Ja, ja, han må jo få det. Han bør seg også skrive. Primeringen der. Nei, husk. Spring.